kanten, men du klarer ikke å holde sigelse. Nei, jeg får ikke farta. Men hvis jeg kunne kommet der ut, så hadde jeg gått rett over, så. Det vært veldig til prøving, da. Jeg tror det blir langt vindslange. Jeg må lykke på det vannet og gifte her, ja. Nei, man vet ikke. Thank you.
den veien, så rydder du opp til tre, så kjører du den midt opp på den kronen der, sånn. Det var litt av du! Ja, det var helt borte! Fy faen, moro! Jeg hadde